velkommen til Studio Direkte, og i dag så er det Jesusnett som er på. Ja, tenk på det. Ja, ja tenk på det. Vi er veldig glad for at du ser på, og vi har jo hatt en lang sommer, vi har hatt en flott sommer, og nå ser vi fram til en høst som skal bli veldig interessant, også her på Jesusnett. Ja. Og en sending som skal bli interessant. Veldig spennende. Vi har med oss Hilde og Sven-Åge Høymyr og Jakobsen. Mange kjenner de fra Sangglede, og de har også vært inne og snakket litt om en reise før, og nå er de kommet hjem, og vi skal høre hvordan de har hatt det, og litt tanker rundt Madagaskar. For da, derfor vi har tema Hilsen fra en annen verden. Ja. Fordi Madagaskar, opplevde de, var virkelig en annen verden, og den skal du få være med på å oppleve. Og så er det sånn at vi har delt sendingen vår litt, som på slutten i dag så har vi tenkt å ta opp tema sorg. Fordi det var vi litt inne på sist. Fikk flere telefoner i forhold til det, og det å sørge som kristen, ja, det er lov. Og vi skal snakke litt mer om det. Men vi har en liten sånn nyhet å komme med. Ja, for det er jo sånn at... Vi har så masse nyheter, men ja. Hvilke nyheter er det du tenker på? Jeg tenker på det at nå er det jo sånn at hvis du har lyst til å vite litt mer hva Jesusnett holder på med, fordi det skjer så mye med Jesusnett, ja. Og når vi har sending, så går det an å sende en mail til oss på jesusnett@nordmisjon.no og si fra at de vil ha et nyhetsbrev. Eller vi kan sende det igjen til posten til deg, og vi har jo postboksadresse da, Helge. Ja, postboks. 928-3609 Kongsberg. Postboks 928. Vi kommer tilbake til den adressen nå, men da kan du faktisk også sende brev til Jesusnett. Du kan gå inn på nettsiden og finne kontaktinfo der også. Og så kan du, hvis du vil ha litt mer informasjon om hva Jesusnett driver med, hva som er nytt, så kan du gå inn på nettsiden, du kan sende et brev, og du kan også ringe til telefonen. Og så kan du melde deg på et nyhetsbrev, som du kan få på mail eller i post. Fordi det er mye som skjer, og det er jo ålreit å vite om sendingen også, hvis man har lyst til det, når de kommer og hva som er tema. Så velkommen i studio. Ja, tusen takk. Det er godt å se dere igjen. Dere har vært på reise en god stund. Vært hjemme litt nå og blitt norsk igjen. Ja. Brunfargen har liksom blitt litt borte. Nei. Ja, ja. Ja, det er jo sånn at dere var med oss i studio for cirka 2 år siden, og da hadde dere vært på en tur til Madagaskar, et besøk. Og nå har dere vært der igjen, men hvorfor er Madagaskar så viktig for deg, Hilde? Nei, altså jeg har hatt farfaren min, som var misjonær på Madagaskar, og farmoren min. Hun var den første norske læreren på den norske skolen på Madagaskar. Og så har jeg hatt onkelen min, onkel Nils Christian, som også har vært misjonær. Så jeg har sett masse, jeg har vokst opp med lysbilder fra Madagaskar, det er jo sånn begrep da. Ja. Du er en misjonærbarn? Ja, egentlig ikke misjonærbarn, men jeg er en misjonær niese da. Niese blir det. Ja. Men faren min er jo født og oppvokst på Madagaskar. Ja. Så vi har mange ting hjemme, og han har fortalt masse historier fra Madagaskar. Ja. Mm. Var det grunnen til at du reiste ned første gang? Ja, det var nok det. Litt sånn tilbake til røtten, og nå må jeg se hvordan det var der. Jeg hadde hørt så mye. Så vi hadde jo en fantastisk tur da. Og så sa vi det at hvis vi skal ned igjen, så er det ikke som turister, da vil vi gjøre noe. Men du, Sven-Åge, du har jo ikke hatt noe forhold til Madagaskar på samme måte. Nei, jeg oppdaget jo siden faren min var sjømann at han hadde sannsynligvis seilt forbi der, eller ligget på reden der med en eller annen båt fra Norsk-Amerika-linje. Det er jo den eneste forbindelsen jeg hadde med Madagaskar fra jeg var liten da. Og ingenting inntil, kanskje litt på skolen i geografitimen og sånn. Men inntil jeg traff Hilde, så ikke noe særlig kunnskap om øya, nei. Men nå har dere det. Vi trenger kanskje å... Jeg vet ikke hvor mye du vet om Madagaskar. Nei, jeg tror vi må vite, altså det er jo et sted som ikke er i Norge, og det er ganske langt. Kanskje vi skal lære litt om Madagaskar nå? Ja,
Madagaskar på ett minutt. Ja. Madagaskar på ett minutt. Jeg kan jo si at det mange som tror at det en øy I Boknafjorden, men det ikke det. Det bor cirka 23 millioner mennesker der. Det verdens fjerde største øy. Cirka halvparten av innbyggerne kristne. Det finnes en fedredyrkelseskultur der. Det sies at FLM, den gassiske lutherske kirke, den kirka I Afrika som vokser størst. Har vi passert et minutt nå, kanskje? Ja, nei, jeg tror det går bra. Det går bra. Ja. Men det ganske langt. Hvor lang tid brukte dere på å reise ned der, Hilde? Et døgn, cirka. Ja. Med en mellomlanding hadde vi I Paris. Så den turen fra Paris og til Tana, som hovedstaden, eller Antananarivo, tar vel en Må du hjelpe meg? 12 timer? Ja, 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 cirka. Inkludert litt forsinkelser og sånt, så gjør jeg nok det. Ja. Hører med. Ja. Så det en lang flytur. Så. Men dere jo kjent for mange som trubadurene fra Drammen, og så mange som kjenner dere I sånn, jeg vet ikke om dere liker at dere blir kalt en gang, men det det noen bra. Kaller dere da. Det går bra å bli kalt trubadurer. Ja, ja. Hvordan var det å reise hjemmefra og skulle være borte så lenge? Ja, vi skulle være borte litt over et halvt år. Så vi var jo veldig innstilt på det. Men det klart vi hadde jo barnebarn og familie som vi savnet. Da. Det hadde vi. Men vi fikk veldig mange venner der nede. Og vi ble tatt så godt imot av alle. Både I hovedstaden da, representanten på Madagaskar, NMS sin representant og familien. Og så når vi kom til Ansirabe, det den norske byen på Madagaskar, det var der vi skulle bo. Og der jobbet vi sammen med et misjonær-ektepar da, hvor vi passet litt på barna deres. Eller var miljøarbeidere for misjonærbarn, det var hovedoppgaven vår. Og vi ble tatt så godt imot der vi bodde av de og alle som jobbet på det senteret. Det var sånn, den norske skolen var der før, og nå har det blitt et sånn kompetansesenter, kultur- og kompetansesenter. Som eid av den gassiske kirke og FLM og NMS. Og jeg tror det flere sånne eierinteresser da, I det senteret der Universitetet I Stavanger blant annet med I styret der. NMS Norske Misjonsselskap. Det Norske Misjonsselskap, ja. Det så mange sånne forklarelser ofte. Så. Ja, det lurt å si hva det Så det var de vi reiste ut som frivillige da. For de har vært der på Madagaskar som misjonsorganisasjon I mange år, Svein Åge. Neste år det 150-årsjubileum for NMS sin tilstedeværelse på Madagaskar. Så norsk misjon, selv om det så langt unna, har vært på Madagaskar lenge. Ja. Jeg vet ikke om det det første landet som de norske misjonærene kom til, det vet jeg ikke, men sikkert et av de første. Ja. Det det. Det greit? Det greit å være norsk på Madagaskar? Det mer enn greit. Mer enn greit? Ja. Vi følte, eller I hvert fall jeg følte, at det å være norsk på Madagaskar, det en stor fordel. Fordi at siden vi har vært der så lenge, siden nordmenn så godt kjent, særlig I Ansirabe, så var det ikke vanskelig for oss å knytte bånd, altså. Det gikk nesten av seg selv. Og bare for å nevne det med staben på Loasoa, til slutt så fikk vi høre at ja, men dere jo en del av oss. Selv om vi bare var volontører, altså frivillige. Dere en del av oss. Vi vil gjerne ha dere her. Veldig synd at dere skal reise nå, I april I år. Så det var veldig vedmodig å reise, og det var veldig flott å komme og bli mottatt så fint som vi ble, altså. Ja. Fint å være norsk på Madagaskar. Ja. Og det var jo sånn at dere som så glad I å synge og spille, dere møtte liksom musikken der også. Og dere fikk gjøre noe som dere egentlig hadde lyst til å gjøre lenge. Dere traff en kar som heter Toki, han har et morsomt navn, synes jeg, det Toki. Ja, Toki. Ja. Og han var en enormt dyktig tekniker I forhold til lyd og... Ja. Ja, ikke bare det. Han en veldig dyktig musiker, pianist. Han spiller på valia. Han spiller på alt med tangenter, bortimot alt med strenger.
multimusiker og en veldig omgjengelig fyr. Jeg ble veldig glad i Toki, og jeg sa til henne at hvis ikke du hadde hatt en familie, så hadde jeg adoptert deg. Mm. Da ble hun selvfølgelig forlegen. Da. Ja, så jeg skrev jo en sang til nå, og da ble den enda mer forlegen. Men den spilte vi inn, ja. Mm. Dere spilte inn hver deres CD. Ja, vi har jo de med oss i dag. Altså, disse er jo laget da i Madagaskar. Bare gi meg litt, det er din, Sven Åge. Ja. Og så har vi Si meg, som er din. Dere synger jo sammen begge to, da. Ja. Så disse CD-ene, de har vi gjort det sånn nå at det går an å kjøpe dem i dag. Men det går bare an å kjøpe dem ved å ringe på Jesusnett-telefonen. Og der sitter Synnøve i dag også, som forrige sending, og tar imot. Disse ligger ikke ute på nett. Det er bare sånn at du kan ringe inn. Og det er jo sånn at dere trykte opp på Madagaskar 30 stykker av hver har vi nå. Og hvis det er flere som vi har enn det, så må de sette seg opp på liste. Og så kommer de fra Madagaskar etter hvert da. Ja. På lang tid når det tar. Ja. Ikke sant? Det er ingen som vet. Nei. Det er ingen som vet. Men i alle fall så er dette en liten anbefaling fra Jesusnett i dag. 100 kroner per stykk. Og så kommer porto og sånn i tillegg. Og, det fine med det er at det går til inntekt. Nemlig. For Madagaskars... Ja. Det er døveskole. Ja, det er... Det er et prosjekt som NMS har da. På sin prosjektoversikt så står det sosialt arbeid på Ansirabe, den byen vi var i. Ja. Og det er barnehjem som drives. Og det er opplæring av unge jenter som har fått barn. For å, litt sånn yrkesopplæring av de, eller sånn korte yrkeskurs da, for å prøve å få dem til å få en jobb. Og så er det en barnehage for de barna, mens de er på dette kurset. Ja. Og så er det matutdeling, 2 ganger i uka. Ja. Og det er jo veldig mange som benytter seg av det. Mm. Så vi synes det var et veldig bra at vi kunne bidra tilbake igjen. Så det er litt sånn tår i øynene. Ved å kjøpe disse CD-ene så kan man fortsette å hjelpe Hilde og Sven Åge og hjelpe de som trenger det på Madagaskar. Mm. Ja, fantastisk. Men nå skal vi snakke litt mer om Madagaskar, for det er jo derfor dere er her i dag. Og dere reiste som frivillige ned, og litt på grunn av at du, din familie har satt ganske dype spor der. Du fant jo til med, var det geværet, var det det? Ja, det er altså et museum der vi bodde. Og der på veggen der så henger det noen geværer, 3 geværer, og på det ene geværet så sto navnet til farmoren min. Ja. Og det visste ikke jeg om, at hun hadde hatt et gevær. Tøft dame. Tøft dame. Og det var jo sånn at det måtte forsvare seg, så hun hadde vel ikke noe i det geværet, men de hadde vel stående da, de kvinnelige misjonærene, som var ofte alene. Så på den gamle misjonsstasjonen i Ansirabe, så er det jo kulehull i veggen. Ja, akkurat. Fra det var opprør. Det vet kanskje du mer om, du som har oversatt misjonsdokumenter. Ja, det var vel ikke akkurat noe opprør, men rundt på den tida som franskmennene kom, altså rundt 1895, så var det jo også en del banditter rundt omkring, sånn som det er i dag. Det finnes faktisk landeveiserøvere på Madagaskar i dag også. Den gangen så var det kanskje litt flere av dem. Og det var utrygt. Og det sies at det var flere ganger banditter eller landeveisrøvere prøvde å komme inn på den gamle misjonsstasjonen og hadde med seg skytevåpen og skjøt mot huset. Så det skal vist nok være en del kulehull som står igjen i dag. Da. Det er jo ikke en del av Lovasoa lenger, for det ligger utenfor selve muren, men den står nå der, og den er bebodd. Så den står der som omtrent. Den ble bygd. Ja. Men dere reiste jo ned som frivillige, men på en måte, er dere misjonærer nå, eller? Skal vi spørre om det, eller? Om jeg er misjonærer? Ja, hva er det? Hva er misjonær? Altså, vi har ikke noe spesiell utdanning, altså jeg er jo lærer, så jeg jobber jo som lærer til daglig. Og det har jo du også, jeg er førskolelærer. Ja. Og så jobber vi med musikk, så vi kan jo bruke det vi kan, for å si det sånn da, i misjonstjeneste. Kan si det sånn, det kan egentlig alle, kan jo bidra med det de kan. Ja. Om du har utdanning eller ikke.
Så du må ikke være sånn veldig spesiell person. Nei. Sånn misjonær. Misjonær. Sånn rar misjonær. Rar misjonær. Nei. Du kan være et vanlig menneske og hjelpe til med den nøden som finnes, eller ja. Være ute i, i misjonstjeneste. Ja. Jeg tror det best å være seg selv. Ja. Og nærme seg mennesker, både norske og ghanesiske, eller andre, hvis du må ut i andre land, så er det nok best å være seg selv. Ja. Men du har vært ganske imponert over disse misjonærene, fordi du har satt deg i misjonstjenesten. En av mine oppgaver på Loa Soa, det var å oversette historiske og andre dokumenter fra norsk til engelsk. Og da fikk jeg jo et godt innblikk i den tidlige misjonshistorien som omhandlet de norske misjonærene da. Og det var ikke bare altså, det var tøft å være norsk misjonær i begynnelsen. De hadde med seg sin egen kiste, for de regnet ikke med å komme hjem i livet. Tenk på det. Ja. Og utsatt for, som vi snakket litt om før, kanskje kriminalitet, i hvert fall sykdommer, malaria blant annet, dårlig mat, dårlig vann, forferdelige boforhold. Ikke sant? Å være først et sted, det er å være pioner, det er tøft. Altså. Ja. Men nordmenn satte spor etter seg på Ansir AB. Det var Torkild Rossås, heter han som grunnla Ansir AB. Som bygde den første norske misjonsstasjonen der. Rundt 1866-67, det må bli 67 da, siden det er 150 år neste år. Og det står en stor byste av han i en liten park som er litt lenger borte i gata fra Loa Soa. Så han har fått plassen sin der da. Når jeg har hørt dere fortelle, så synes jeg det høres ut som det er liksom så veldig norsk, sånn som flere av de snakker jo norsk. Ja, det er... Ja, og jeg får si heldigvis, fordi at det bringer oss litt nærmere i gamle landet. Ja. Og det er veldig ordentlig å snakke norsk innimellom. Mm. For enten så går det på, hvis du kan ghanesisk, så er jo det veldig bra. Ellers er jo det mye fransk på Madagaskar enda. Men noen av disse herre som jobbet på Loa Soa, som var innom, har gått på norske folkehøyskoler. Akkurat. Og lært seg norsk. Kan veldig bra norsk også. Og det kom godt med, altså. Mm. Ja, da. Et verdensspråk. Norsk. Ja. Det var veldig populært i hvert fall, for at jeg hadde jo norskkurs. Ja. Og når du sier på Loa Soa, det er sikkert ikke alle som vet hva Loa Soa er. Loa Soa, navnet, betyr det gode håp. Mm. Den gode arv. Nei, den gode arv, mener jeg kanskje. Ja. Den gode arven. Og da... Det er jo det stedet hvor den norske skolen var før. Jeg sa jo det var en kompetansesenter. Ja. Men det er mye som foregår der. Mange ansatte. Som er, så det er et stort område. Masse plener og bygninger og sånn. Og stor sånn bane. Ballbane. Volleyballbane. Og det er mange studenter, norske studenter, som er der. Det var ikke jeg som var klar over før jeg dro dit. Da. Så vi hadde mye kontakt med sykepleierstudenter, lærerstudenter, sosionomer. Mange som hadde praksis da, på sykehus og på barnehjem og rundt omkring i byen. Der. Ja. Du ble spesielt godt kjent med noen studenter fra Kongsberg. Optikerstudenter. Det var veldig hyggelig, for vi har fortsatt en del kontakt med dem nå. Alle har kommet hjem, og de fleste av dem har fått jobb, faktisk. Så det er veldig hyggelig. Ja, da. Men de hadde også en sånn dag hvor de inviterte hele blindeskolen til Loa Soa. Ja. Og da var det jo masse trapper og sånn, så jeg var veldig tenkelig, hvordan skal dette her gå? Men jeg var så flinke. Mm. Og hele skolen var der, og hadde en dag hvor de hadde lagt opp poster og lært å gå med blindestokk. De hadde tatt med blindestokker fra Norge. Mm. Og de hadde en konsert, alle på den skolen. Og de kunne synge og spille også. Ingen tvil. Nei. Så jeg tenkte litt Stevie Wonder da. Når jeg var der. Ja. Nei, men skjønner du at norske, eller nordmenn, har gjort og gjør fortsatt en veldig stor innsats på Madagaskar. Både sosialt og åndelig. Men jeg skjønner veldig godt å se på dere at Madagaskar gjør inntrykk på nordmenn. Helt klart. Ja, det gjør det.
Det gjør inntrykk å ha vært der. Det gjør nok inntrykk så. På alle Vaza, altså de hvite som kommer der. Mm-hmm. På den ene eller andre måten. Det kommer litt an på hva de skal der, men de blir, hva skal jeg si, litt slått i bakken når de kommer til Madagaskar. For det er ikke et du er litt uforberedt på å møte den kulturforskjellen som utgjør forskjellen mellom for eksempel den norske og den gassiske kulturen. Da. Ja, for vi har liksom kalt dette tema i dag for en hilsen fra en annen verden. Mm. Det er det. Og så har vi fått dere til å komme med den hilsen fra en annen verden. Hva er liksom førsteinntrykket deres når dere kommer til denne nye vei? Skal jeg begynne med deg, eller hva er liksom førsteinntrykket ditt? Når jeg kom til Norge? Nei, når du kom til Madagaskar. Åja, til Madagaskar. Som nordmann. Hva er det første jeg så? Ja, eller hva? Eller nå, når vi kom. Det er alle som bor på gata. Alle som bor på alle gata? Alle som bor på gata, når du kommer til hovedstaden. Altså, du må komme på natta og sove i bussen, hvis ikke det skal gjøre inntrykk. Det var sånn. Ja. Mm. Det er veldig fattigdom, særlig i Tana i hovedstaden. Mm. Så det er dikene, heter det området, hvor de kjører gjennom. Og det er mange mennesker. Veldig mange mennesker. Det er aldri et sted du kan aldri gå og være alene. Mm. Så hvis du stopper bilen og skal på do, for eksempel, så, og det ser veldig øde ut, men plutselig så er det 10-20 der med en gang. Mm. Kan ikke tisse i veikanten? Nei. Du kan det, men du står ikke alene. Nei. Men jeg tenkte litt vi skulle sette litt bilder, fordi at dere har jo vært flinke til å ta bilder, også ikke bare av alle mennesker, men også av naturen. Så jeg vet det har blitt tatt bilder av noen blomster og litt sånn, så hvis vi kanskje kan få opp noen bilder, så det er jo den blomsten. Den blomsten som bare er der nede, som du sa, det er et av dine bilder. Ja, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror denne her er endemisk, som det heter. At han bare vokser på Madagaskar. Og det er en skikkelig flyfanger, for de der, de der oransje blomstene der, de er ordentlig klissende. Men den er veldig flott. Den ser jo ikke ut som noen vanlig blomst. Det ser nesten ut som en fugl eller et insekt eller noe, men ja. Men det er faktisk en plante, da. Den er veldig stiv. Så den tåler nok en trøkk. Men, og så er det, jeg synes det er litt fint å se litt sånne bilder også. Vi kan kanskje se noen flere, flott, for der er det jo litt av byen, eller de veiene. Ja. Dette er den store avenyen i Anser Abbe, som går fra et hotell som heter Term, franskmennene som bygde det da, ned mot den gamle togstasjonen. Så står det da en minnestøtte der, som rager litt høyt fra krigen, andre verdenskrig. Det går ikke nok tog der lenger. Nei. Men altså, stasjonsbygningen er jo veldig flott. Ja. Så det ser jo veldig fint ut, da. Veldig fint. Når tok du det her? Det er jo ikke mennesker der. Det er ikke mennesker der. Det er jo bare skjengt at det måtte ha vært. Det var, litt tidlig på dagen. Ja. Men her har dere et spisested, som dere var innom. Ja. Det var pizza. Eller, de hadde mange annet. Har de pizza der nede, altså? Pizza. Oh, ja, ja. Sandina. Ja. Mm. Da kan vi gå litt videre. Ja. Og det der synes jeg var et ekkelt bilde, sa Norge. Hvorfor har du tatt med det? Jo, dette er jo ikke fra Anser Abbe, det er fra Tana. Og dette er faktisk det siste døgnet vi bodde der, før vi reiste hjem. Så hang det da en edderkopp på utsiden av stuevinduet vårt. Men den er kanskje litt mer farlig enn de norske, tenker jeg. Nei! Nei. Ingen dyr som er farlige på Madagaskar. Det er altså... Jeg vet lite om den der. Det gjør jeg, men det sies det. Det ikke er. Den er jo gigantisk. I forhold til de store, største norske vedderkoppene, så blir jo den en sånn veldig svær en, altså. Men om man er farlig eller ikke, det vet jeg ikke. Og så er det romantiske eller stemningsfulle bildet som vi fikk med. Idyll på Madagaskar. Det ser jo veldig fint ut. Ja. Det var på vestkysten, Mahambo. Østkysten, Det er jo et paradis, som heldigvis er blitt tatt veldig godt vare på. Hvis man kan se litt i høyre, borti høyre hjørne der, så er det et lite lysglimt. Og det er da fiskere som går ut og fisker på grunnen her og lyster med lys.
Litt flaks at jeg fikk med det, men også er jeg akkurat oppe i toppen, så er stikker månen gjennom palmene. Det ser jo veldig flott ut. Ja, ja det, er, det var også veldig, det er også veldig flott ut på der, altså. Mm. Det er, og der er det sykler hvor man kan sitte på, og det pos-pos. Og det var helt vanlig. Ja, det, og til å begynne med så er det veldig rart da, at du skal sitte oppi der. Som en bit, og så skal de liksom sykle eller gå. Ja, så er de kjent gå. Som sånn rickshaw, tror jeg det heter. Ja, ja. Men det er det de er veldig sånn levebrød. Det er veldig mange om beinet, da. Så ja. Det er veldig viktig egentlig å bruke det. Mm. Og der ser vi en bibel, vil jeg tro. Ja. Det var det siste bildet. Vi skal snakke en del om den kristne delen av Madagaskar-menigheten. Vi har faktisk den flotte der også, ja. Ja. Den, det bildet der har du vært veldig glad i, Sven-Oge. Hvorfor det? Fordi her er det bildet av et stort skilt som står i innkjørselen til Ansirabe, ja. Når du kommer fra hovedstaden Tana. Og fordi Stavanger er, og Ansirabe er vennskapsbyer, så står det skiltet der. Og jeg synes det var veldig flott, så jeg tok et bilde av det. Ja. Men da tror jeg vi stopper der på bildene, for det er jo sånn at, som vi snakket om i sted, at flere av de dere møtte hadde vært på folkeskole og lært seg norsk, og dere ble spesielt glad i en gutt som het Toki, som dere jobbet masse med, og har vært med og laget sedene deres, så vi skal få høre mer om han senere. Og nå hadde det vært gøy hvis han satt og så på. Det hadde det. Jeg chatta jo med Toki i går på Facebook og nevnte at vi skulle på TV i dag. Og han var jo litt over seg på grunn av det da. Så han skulle prøve, han fikk linken hit, men... Vi får se om vi når helt til Madagaskar. Det er ikke sikkert vi gjør det, men det er jo... Vi får be om det, for vi får håpe det, at det går gjennom. Mm. For dette var en kar som betyr mye for dere. Dere ble godt kjent med han og jobbet mye sammen med han. Jeg sier rett ut at jeg ble veldig glad i Toki. Mm. Og som jeg sa i sted, jeg hadde adoptert hvis jeg ikke hadde hatt familie allerede. Men han betydde så mye fordi han var og er studio. Mm. Og på Noasoa. Og han har så mange kontakter og han har et så bredt spekter av musikalsk erkjennelse og kunnskap. Og han er multimusiker, og kjenner masse musikere, og det er så gøy å være sammen med Toki, fordi du får så mange inntrykk på en gang. Og han er dyktig, altså. Han er kjempedyktig i studio. Vet akkurat hva han skal gjøre. Og det, han møtte du også på Madagaskar. Ja, og vi møtte han også første gangen vi var der, men da var det bare et kort... Vi var innom studio da, men da var det bare et kort... øyeblikk. Jeg fikk lov å spille på en sånn litt dårlig gitar uten en sånn strengebro, så det skurret litt. Så jeg fikk lov å spille da navnet Jesus i studio der. Det husker jeg første gang. Ja. Men det rare var at Toki husket meg igjen, altså. Vi kom året etterpå. Og det tok ikke mange minuttene før vi var på bølgelengde. Musikk er et internasjonalt språk. Helt klart. Og dere har jo vært musikere i mange år allerede, men dere kom ned der og så møtte Toki, og så har dere da fått i stand sammen med han et prosjekt som nå går til inntekt for sosialt arbeid på Madagaskar. Så det samarbeidet har jo bært frukter. Ja. Og vi fikk jo masse gode musikere med, som er på de CD-ene også. Ja. Og det viser jo på en måte en annen side av Madagaskar, altså det er det er mye fattigdom, sa du i sted. Det er jo førsteinntrykket, alle som bor på gata, men så har dere også fortalt oss hvertfall litt om all musikken. All musikk, og det er masse håp også. Sånn som Toki, for eksempel. Han har et gospelkor, som heter Normal Gospel, som heter Norsk Madagassisk Gospel. Eller, jeg vet ikke om han har det, men han er i hvert fall med å lede det. Og de også har litt sånn matutdeling, klær, i området rundt da. Mm. Så det er veldig mye sånn... Ja, men musikken er med og bringer håp på da. Men ja. Toki har et valgspråk.
alt er mulig. Alt er mulig. Alt er mulig. Alltid godt humør og... Det høres bibelsk ut. Ja, det er, han er nesten bibelsk. Ingenting er umulig for Gud. Men vi var jo med, også det vi fikk starta på Loas Hoa før vi dro, da, det var jo at Toki også ble med. Og de andre misjonærene som var der. Lars-Göran han spilte piano, eller Bente sang sammen med meg. Og vi hadde starta lovsangskvelder, ja. For det hadde ikke vært noe av der. Nei. For i kirken der så var det mest salmesang de gikk i, da. Ja. Så det var veldig mange som kom etter hvert. Vi hadde annenhver søndag. Så vi hadde lovsangskvelder, og vi hadde delt en bibelord, folk kom opp og sa ting, dikt, og vi hadde masse lovsang. Mm. Og det har fortsatt etter at vi har reist hjem til Norge. Og det er gøy. Så det var veldig gøy. Da. Og så hørte jeg at når dere skulle starte en lovsangskveld, så startet dere i et sånn lite lokal, men der kunne dere ikke fortsette å være i løpet av kvelden. Nei. Nei, altså vi startet jo i det vesle kapellet som farfaren til Hilde var med å bygge. Men der ble det for lite etter hvert. Det kom så mye folk at det var ikke plass der. Det er veldig koselig sted å ha lovsang. Det var jo midt i blinken for det. Men vi måtte da over til den store La Grande Salle, store salen, som var en del av den norske skolen, var det ikke det? Jo. Ja. Og der samlet vi oss. Der var det god plass. Og noen ganger så hadde vi kulturkvelder der, i tillegg til disse lovsangkveldene, og da var det mye folk der også. Og Toki han var ikke snøvende at han ba med seg nesten hele koret sitt noen ganger til lovsangskveldene, så vi hadde skikkelig backing. Ordentlig, til slutt så ble vi et ordentlig fint, svært, digert band, altså. For de av dere som kjenner Makten og æren, sangen Makten og æren, så hadde vi den både på norsk og gassisk. Oh, ja. Med masse fullt band. Så det da var det trøkk. Så mange av de samme lovsangene fins på gassisk. Ja, for det var det jeg skulle si. Altså, fordi Madagaskar ligger jo i Afrika, og afrikansk lovsang er jo kanskje ganske annerledes enn norsk. Ja, men det var... mye av det, det engelske er oversatt til gassisk. Ja, det er jo det. Så for eksempel på CD-ene våre så ville både Toki og vi at det skulle være et visst gassisk preg. Og det fikk vi til, synes vi da. Du, før vi hører en sang, vi skal se om vi kan få til å høre den bokseberta nå om en liten stund. Men det instrumentet der, hva er det du... Vi blir jo nysgjerrig på hva dette er for noe. Det er et instrument som gasserne kaller for vali. Ja. Den A-en den blir borte, stort sett. Valia. Vi sier valia. Ja. Og han som heter Razeri, han har laget den her og mange, mange andre. I forskjellige størrelser også. Det er en slags harpe. Oi. Med rundt 5-26 strenger. Og disse pinnene, det er stemmepinner. Og den strengen som går over denne spalten her, det er liksom det er stemmestrengen. Det er litt vanskelig å holde denne her stemt, for det er så mange. Men det som er uvanlig er at det er bambus, og så er det da sykkelvaier. Sykkelvaier, det finnes som også. Ja. En tidligere misjonær som heter Anders Rønningen, han har jo laget også en CD som heter Bambus og sykkelvaier. Ja. Med valia, han spiller og han på valia. Er veldig god til å spille på valia. Ja. Jeg kan ikke spille på den enda, men jeg har satt som mål, så prøve å få til litt av det. Da. Så det ja. Som er bygd på en sann historie om denne damen som samlet inn disse flaskene eller colaboksene, eller sånn, og så ble det til maten hennes, og så ga hun, det måtte jo være veldig sterkt for de som så henne gi resten i kollekt. Det var veldig spesielt for de på Madagaskar også. Ja. Ikke sånn alle gjør. Det er ikke vanlig. Nei, så hun var en veldig spesiell dame. Spesiell dame. Hun fortjener en sang. Ja. Det finnes nok en del bokseberter i dag også. Ja. For det er ikke så uvanlig at folk samler på bokser og flasker og selger i dag også. Nei. Det er lite eller ingen pant på flaskene på Madagaskar. Men det er noen oppkjøpere som... Og noe av dette går vel antagelig til gjenvinning. Ja.
dere gjorde jo veldig mye. Jeg vet ikke helt hvor vi skal begynne hen, men du var veldig engasjert i en sånn konferanse, eller var det noe som skjedde som du gjerne vil dele litt? Ja, det var Livente som var misjonær der. Som hun var ansatt via LMF, det altså Lærernes Misjonsforbund i Norge. Så hun hadde veldig lyst til å arrangere en sånn konferanse for alle, for lærere på Madagaskar, kvinnelige lærere. Og det støttet altså LMF Norge, ga oss penger da, til å holde en sånn konferanse. Og en stor del av den konferansen, det var at vi delte ut alfamateriell og informerte om alfakurs, som jo er en sånn misjonsmåte å nå folk med kristendommen på, i alle land. Og det var første gang dette her var trykt på gassisk. Så vi fikk jo ferske bøker på, bøker på gassisk. Det var ikke mange den fikk med seg, men den fikk med seg en til hvert sånn distrikt. Og dette kom jo folk som aldri hadde vært ute og reist før, og aldri hadde bodd borte på natta. Det var veldig spesielt. Vi hadde over 100 damer. Og det var nesten en uke. Så det fikk du være med å oppleve? Ja, fikk være med å oppleve. Alfakurs på gassisk. Og de skulle drive og bringe dette her videre til sine menigheter og sine steder da, på Madagaskar. Ja, fantastisk. Nå er jeg litt sånn interessert i en gassisk gudstjeneste. Er den helt lik en norsk? Nei. Det er ikke helt lik. Nei, det er vel ikke forventet, men kan du beskrive en gassisk gudstjeneste? For det første så er jo språket helt forskjellig. For det andre så er lengden på den gassiske gudstjenesten, den er 4 ganger så lang som den norske, i hvert fall. Nei. 4? Ja. Nei, 3 ganger så lang. 4. Det kommer an på hvor du er på gudstjenesten, men... Det kommer litt an på, ja. Men den er i hvert fall veldig lang. Minst 4 timer. Ja. Minst 4 timer. Ja. Og ut av det som vi kunne forstå, da, så, og det som vi fikk forklart, var litt av innholdet. Det var jo selvfølgelig en liturgi. Men så var det en lang bolk med informasjon. Og den kunne vare gjerne en times tid. For det skulle nevnes alle personer som var med, og som, hva de gjorde, hvem de hadde med seg. Ja. Så altså, det tok lang tid, for det her var det mye folk som var involvert. Altså. Det som vi opplevde som positivt på disse gudstjenestene var jo sangen. De fleste gassere kan synge 4 stemmer. Ikke på en gang selvfølgelig, men de kan være med å synge 4 stemt. Så det var en flott opplevelse å høre salmesang 4 stemt. Altså. Ja. Særlig den første turen vi hadde på 14 dager, da var vi innom en kirke litt ute på landet, og der var det spesielt flott å høre gasserne synge. Altså. Det var det. Og nå også så var vi jo i... Ja, nå har vi kanskje ikke du ferdig med å snakke om den gudstjenesten. Det var jo mange kollekter. Altså, det var ikke én gang kollekt, det var liksom mange ganger og mange kurver. I løpet av en gudstjeneste så var det opp til 3 eller 3 kollekter. Og noen ganger så var det på likt, men det var veldig mange kurver. Så det var veldig vanskelig. Du kan si at gjennomsnittet så var det 1 kollekt per time. Men så var vi var jo i noen andre kirker, og en kirke som var litt spesielt, da, så vi også spilte, eller sang. Det var i den gamle spedalske landsbyen, som ikke er offisiell landsby lenger, men Mangarano, der er det kirke enda, med gudstjenester. Og da var det ikke noe orgel eller noe musikk, det sang vi a cappella på sparket. Og det, da stemte de i på gassisk etterpå, det er sånn de gjør. Selv om det er få i kirken eller mange, så begynner de å synge. 20 nordmenn og ca. 14 gassere. Ja, det var det. Og en fantastisk akustikk i den kirken, bygd av norske misjonærer. Den byen Mangarano, eller landsbyen da, den var jo viet til lepra, eller spedalske. Men fra ca. 1957-60 så ble jo de spedalske behandlet poliklinisk, for da kom medisinene. Og da ble jo den byen litt overflødig. Det bodde jo folk der ganske lenge etterpå, da, fordi det var jo fint å bo der. Og når vi kom dit, da, så hilste vi på en del folk som enda var preget av lepra. Altså, noen hadde litt forkrøplet hender, kanskje en liten utvekst i ansiktet.
Men det var ikke noe farlig å hilse på dem, for det var ikke noe smittebærere lenger, så vi hilste på dem. Men det gjør et voldsomt inntrykk. At det enda finnes, og det finnes faktisk også spedalske i dag på Madagaskar. Men de blir altså behandlet da, med medisiner. Og vi skal høre enda mer fra Madagaskar etter reklamen. Da har vi mer, og ja, Madagaskar er et spennende land, ikke sant, Helge? Det er en annen verden, skjønner vi, og vi skjønner vel ikke helt det før vi har vært der nede. Men vi får et lite innblikk nå. Og så er det jo sånn at disse CD-ene, du kan ringe inn til Jesusnett-telefon til Synnøve og kjøpe deg 100 kroner per stykk, og dette er jo til dette arbeidet som vi har snakket om i dag. Så ja, vi er tilbake etter reklameplausen med mer om Madagaskar. Over til reklame. Ja, nå er vi jo tilbake her, og det har vært en kveld, ja, Madagaskar-kveld. Og jeg har lært enda mer om Madagaskar, selv om jeg har snakket ganske mye med dere før. Ja. Og så var det litt flott å se litt sånn gode bilder også, for vi hører jo veldig mye om fattigdommen, og vi skal snakke mer om det faktisk. Men det å se naturen, og se høre gladhistorien om Toki og norsk som har studert i Norge, og alle de norske studentene som er der nede, det er veldig godt å høre om det. Men så er det jo sånn at det er mye fattigdom. Og det er jo ikke noe man kan rydde til side. Og dere hadde jo faktisk en dame som satt rett utenfor vinduet deres, og det var jo ikke bare en kveld. Vil dere fortelle litt om hvordan det var? Det var helt fra vi kom til vi dro, og tar ikke feil, sitter han der enda. Maria, med tre barn, satt utenfor muren, og rett utenfor der vi bodde da. Og ofte så kunne vi høre at barna gråt på natta fordi de var sultne. Vi prøvde å hjelpe til det vi kunne. Vi var ofte ute med en liten matbit, fordi hun satt rett utenfor porten, så det var lett for oss å gå ut dit. Vi så også at det var andre som hjalp til. Så hun på en måte så greide seg gjennom dagen, men hva når kildene blir borte, tenkte vi. Og det fikk vi jo nå egentlig aldri svar på. Men Maria er nok ikke den eneste, og vi så at hun heller ikke var den eneste tiggeren på Madagaskar. Cirka 90% av befolkningen lever under den fattigdomsgrensa som FN har satt da, på cirka $2 dagen, altså cirka 15 kroner. Og det er ganske, det er ikke mange igjen av Madagaskars befolkning da, som har så de greier seg. Og det er selvfølgelig et stort problem, og det hjerter seg noe å se på. Og det er gjør et voldsomt inntrykk, og du får en smertelig påminnelse om hvor godt vi har her i Norge. Det er ikke det å komme fra. Og når vi kom hjem, så da var det var litt rart å komme hjem. Og se all den utrolige velstand vi har her. Altså. Vi er jo glad for det. Jeg skulle ønske at vi kunne dele litt av den med lasserne. Ja, fordi du har skrevet en sang som heter Bare gi meg litt. Og siste verset der, det er litt sånn spark til politikerne i Madagaskar. Kan du si litt om det? Ja, det kan det. For den låten er egentlig om en fiktiv fyr som jeg møter på gata. Som aldri da har sett et bankkort. Og han spør meg om penger, ikke sant? Jeg har ikke noen penger, jeg har bare det kortet, det er noen plastikkpenger. Så da blir han med i banken, så jeg får veksla inn noe mynt som jeg kan gi inn. Da. Men han ser jo at jeg putter 200 lopper i lomma, og
du må ikke bare gi meg mynt, du må gi meg litt mer, for at du har så mye, ikke sant? Du har mye mer du trenger. Og det siste verset går jo litt da på at vi som er nederst, vi får ikke mye av den kaka som skal fordeles. Altså, i et demokrati så er jo den fordelt ganske likt. Forhåpentligvis på Madagaskar så er det sånn. De nederste får nesten ingenting, og de som sitter øverst, de får nesten alt. Det er en sørgelig realitet, sånn er det. Så det er min måte å sparke litt grann til, og det er mange, mange musikere som har gjort før meg, og sikkert etter meg også. Så, men det føltes litt godt å få det ut, altså. Ja. Lite rop om rettferdighet. Ja. Fattigdommen og det å prøve å hjelpe og se at det faktisk var litt vanskelig også. Men nå har du jo opplevd det. Altså, dere, rike nordmenn kommer ned, opplever fattigdom. Barn som gråter av sult. Hva gjør man da? Nå har dere svaret på det. Nei. Hilde? Nei. Vi har ikke hele svaret på det. Vi ble jo sagt at ikke gi til de tiggerne. Gi heller til prosjektene. Ja. For det er noen prosjekter som på en måte skal hjelpe dem. Ja, det er jo det som vi gir de inntektene fra CD-en til, da. Ja, disse CD-ene, vi må jo ta frem byen, da. Ja. Fordi det er jo dette, dette er blant de tingene som skal hjelpe dem. For det er sosialt arbeid på Ansira B, og det er ganske... Hun driver og prøver å få i stand det i hovedstaden nå, for det er ikke et sånt prosjekt der. Så det fungerer ganske bra, det prosjektet på Ansira B. Så det er liksom det, men noen ganger så gir du penger, og det blir jo ikke likt. Ikke sant? Noen ganger så gir du ikke, så gir du til noen. Greier ikke å la være å gi. Det er alt for hjerteskjærende å ikke gi, altså. Men, hvis det er noen som da tenker det samme, så går det an å gi 100 kroner for hver CD. Ja. Hvis du kjøper begge, så må du gi 200, en sånn blå 200-lapp. Ja. Spesialtilbud. Ikke putte de i lomma. De får begge for 200. Ja. Men da må du ringe inn til telefonnummeret som stod på nå. Jesusnett-telefon. 48 26 83 38. Ja. Og der sitter Synnøve i dag og tar imot telefoner, og så det kommer litt porto ved siden av da for å sende det. Men vi anbefaler det da, kan dere være med og gjøre noe for disse menneskene som dere har hørt litt om i dag. Og så at de kan få hjelp, og de får også høre mer om Jesus. Så får du en knakende god sanger da. Ja. Det er flinke. Gi meg litt, er det et på din, er det ikke det? Gi meg sangen, gi meg litt. Jo, det er titelmelodien, det. Det er titelen på CD-en hans. Ja. Men vi må jo snakke litt om tro, åndelig. Det å tro, hvordan vi snakket på, startet jo litt med det, hvor mange som tror på Jesus. Jeg snakket også om kirken, de lange gudstjenestene med fire kollekter. Minst. Men hvordan på en måte opplevde dere at dette var en sånn statskirketro, eller opp å si at man tror, det skal man ikke si. Nå sa jeg noe feil. Men at, er det personlig tro? Eller er det kulturtro i Madagaskar? Jeg tror det er litt begge deler. Ja. Altså, vi opplevde jo mange som hadde personlig tro, men det var jo, vi har jo ikke vært over hele Madagaskar og sett det her. Og ja, i hverdagen så er det nok de kristne gasserne praktiserer sin tro mye tydeligere i hverdagen enn kanskje vi gjør. Kan du gi et eksempel? Det er veldig vanlig, altså der hvor vi bodde for eksempel, på det senteret, så er det veldig vanlig å be før møter, be før ting skulle skje. Ja. Og det var fast samling i kapell, ikke sant? Og det var det hver torsdag morgen, alle de ansatte var med der, liksom. Hadde gudstjeneste. Det, ikke en sånn lang, svær gudstjeneste, men det var en liten andakt og sanger og bønn. Vi opplevde at bønn var viktig. At Jesus var nummer én. Ja. I arbeid og daglig liv. Vi opplevde det, og jeg tror kanskje det har noe med at... at de måtte være mer avhengig av Jesus da. Fordi de kanskje ikke hadde så mye. Men det blir veldig mye sånn gjetting, fordi vi har ikke vært så veldig mange steder og pratet om så mange forskjellige kirker da, egentlig. Ja.
Vi ønsket oss å være, besøke mye, mange flere kirker og kirkesamfunn, da. Men vi fikk ikke tid til det. Men det var en norsk misjon der som sa at det var så deilig å være på Madagaskar, for det var så normalt å være kristen. Ja. Mm. Slappet seg godt av. Oppleves ikke alltid sånn her i Norge. Jeg er ikke sikkert på det. Nei, nei, det er nok mer at du kanskje er alene kristen et sted eller sånn. Ja. Sånn tror jeg ikke det var der. Tro var naturlig. Ja. Du var fattig eller rik. Og så var det en annen ting som er veldig spesielt for Madagaskar, det er jo hyrdebevegelsen. Det er sånne hyrder, altså det er sånne som kommer med sånne hvite kapper, det er gudstjenesten på vanlige gudstjenester. Så er det gjerne annen hver søndag nattverd og hyrde, eller åndeutrivelse da. Oi, det høres, og det høres veldig skummelt ut og spesielt, men det er veldig vanlig på Madagaskar. De har en sånn før folk ble kristne, da, så hadde de jo en sånn åndetro, eller en fedretro, som var veldig sterk. Da. Den står veldig sterkt på Madagaskar. Så åndelige ting er veldig sånn vanlig. Så det er kanskje derfor at den er blitt så sterk, den hyrdebevegelsen. Da. Men det kan høres voldsomt ut. Da. De går jo og driver ut på en måte ånder, det onde. Da. Men også be for folk. Og det er veldig sånn, vi opplevde det ikke som noe skummelt eller noen ting. Og det er ingenting som blir pådytt av noen. Nei. De går liksom med disse hvite kaffene rundt, og alle er veldig vant til det. Ja. Og det er, og så er det på Madagaskar, så er det på en måte, de driver sånn tobier for psykisk syke, sånn landsbyer. Hvor de ikke får lønn eller noen ting. Og det er det mye av tilbudet til psykisk syke på Madagaskar. Det er de tobiene som blir drivet av de hyrdene da. Ja. Det høres ut som en slags nonner eller munker. Ja. De går noen sånne kurs. Da, for å, og det var også folk på det senteret som vi jobbet, som drev og tok utdanning til å bli hyrde. Det var også veldig populært. Ja. Men det som er spennende med dere, det er at dere har et hjerte for Madagaskar. Hadde og har enda mer nå. Ikke minst for menneskene som dere møtte. Ja. Og nå kjenner. Ja. Og dere har vel fått kanskje stadig mer åpne hjerter for de menneskene som er der, og behovene deres. Det dere har fått oppleve har også preget dere, merker vi veldig godt tydelig. Ja. Og det vi ønsker er jo at dere som jeg ser også får se behovene i sånne land som Madagaskar, og ser at det går an å hjelpe, både fra Norge. Men dere har også til og med reist ned, og det er også en mulighet. Ja, ja. Ikke bare på Madagaskar, men også i andre land. Ja. Jeg lurer på om vi skal... Dere har laget en fantastisk sang som nettopp heter Åpne våre hjerter. Og det er jo en flott måte å avslutte på, da. Selv om vi kunne jo snakket mer om dette her, og vist masse bilder og sunget flere sanger. Ja, så er det jo sånn at dere reiser jo litt rundt nå. Forskjellige menigheter har spurt dere om å fortelle. Og dere har enormt mange historier. Altså, vi kunne ha sittet her i mange dager. Så mye å dele. Mange bilder. Vi har fått sett noe i dag. Men jeg synes det er veldig glad for at dere kunne være med. Så, og jeg håper dere som ser også har fått et litt innblikk av Madagaskar. Også et sted som du kanskje har fått lyst til å reise til. Og nå har du sett på både godt og vondt fra det stedet. Fattigdommen og det vakre blomsten. Og, de store edderkoppene. De store edderkoppene som ikke er giftige. Så da avslutter vi denne delen med dere. Tusen takk for at dere kunne være med oss. Ja, da skal vi gå videre etter å ha kost oss og lært mer om Madagaskar. Både sorg og glede der, og fattigdom, og et utrolig vakkert land. I forrige sending så snakket vi litt om dette med sorg. Vi delte det at vi har mistet tre nære familiemedlemmer nå i sommer, og opplevde dette med sorg ganske tett på. Og vi har opplevd også i forhold til noen av dere som har ringt inn at dette er flere som... synes det kan ha vært litt vanskelig dette med sorg og det å tro på Jesus, om vi skal vise sorgen. Så vi har valgt å ta en liten bolk med det på slutten i dag, også ut fra en bok som er veldig god. Så hva er egentlig sorg, Helge?
sorg er en naturlig reaksjon på tap. Ja. Ja. Som både går på våre tanker og våre følelser og på kroppen vår. Og det er naturlig. Altså, det er når vi mister noe som vi har kjær, enten det er ved at noen dør, ved at en ektefelle går, kanskje, ved at vi mister jobben, mister mange penger, eller et eller annet som går tapt, så sørger vi. Og det er sorg, og så må vi ta det på alvor. Og så er det mange ulike oppfatninger om hvordan vi burde reagere når noen dør, eller når ektefellen går, eller når vi taper noe som er verdifullt for oss. Og så kan vi oppleve, og det har jeg opplevd både som prest i sånne situasjoner, og også personlig, at noen har kommet til meg og sier at du tar dette her veldig bra. Mm. Altså, du gråter ikke så mye, eller du er veldig rolig. Og det er kanskje ikke så bra. Når du har mistet noen, så er det viktig å sørge. Mm. Viktig å reagere. Og det tenkte jeg vi skulle snakke litt om, rett og slett. Ja. Fordi det er lov, det også. Ikke bare at det er lov, men det er nødvendig. Det kan hende at litt før i tiden, så var det kanskje forventet av mennesker, enten både gamle og også unge og barn, at man ikke reagerte, viste for mye følelser. Ut. Ja. Og så er det kommet mer opp dette her, både å ta sorgen på alvor, også barns sorg, også de gamles sorg. Fordi man har innsett at det å sørge er så livsviktig for oss. Og hvis vi ikke får sørget ordentlig, så gjør det mer skade enn gagn. Rett og slett. Ja. Da jeg var ung, så hørte jeg om dette om sorgfasene. Nå var du liksom inne i den fasen. Ja, du er jo aktivitør, så du har også lært litt om dette her, og sykepleier og leger lærer litt om, og da lærer vi litt om litt sånn vitenskapelig om sorg. At sorg kanskje har noen forskjellige faser, at første fase er det jo en sjokkfase, og så kommer du inn i en fornektelsesfase, og at du ikke tror dette er sant, og så kommer du i en fase hvor du blir veldig sint, og så kommer du inn i en fase hvor du begynner å forstå det. Nå går vi litt bort fra det, fordi vi ser at sorg er veldig individuelt. Ja. Vi reagerer veldig forskjellig. Ja. Og det er noen som reagerer veldig utagerende eller veldig voldsomt, og så er det noen som er mer stille. Og så er det ikke sånn at det går helt i sånn rekkefølge eller oppskrift. Og så er det noen ganger at vi rett og slett selv om vi opplever tap, og selv om en av våre nærmeste har gått bort, så kan vi ha en dag hvor vi kan være veldig glad og fornøyd, og kan føle rett og slett litt sånn dårlig samvittighet for at i dag har jeg det ganske bra. Og neste dagen så kan vi begynne å gråte og få nesten ingenting, og vi kan føle en dyp sorg rett og slett, og nesten en depresjon, fordi vi kjenner på tapet. Og vi kan gå litt sånn inn og ut av sorgen. Og jeg synes at det er veldig slitsomt. Jeg har vært igjennom, eller er i det nå, og jeg synes det er veldig slitsomt med de dagene hvor man bare har lyst til å grine. Og det er slitsomt, og det er kanskje derfor noen tenker at jeg vil helst ikke kjenne på det. Men det er helt nødvendig for at vi skal kunne fungere normalt etterpå. Det som skjer hvis man stenger disse følelsene inne, det er at det ikke blir borte, men det bygger seg opp som en slags trykkoker, og så kommer det ut som regel på feil måte. At man blir sint? Senere. Man kan bli, ja, det kan komme ut på forskjellige måter. Man kan bli bitter eller sint, eller man kan bli veldig, veldig trist eller deprimert. Og da kan man snakke om sykelig sorg, altså man blir syk av sorgen. For man ikke har latt seg selv sorge, rett og slett. Ja. Ja.
Mange opplever en depresjon som man kan bli syk av. Det er vanlig å bli deprimert når man, når man sørger. Mm. Hvis man ikke lar sorgen komme, så kan man bli deprimert på en sånn måte at man, man blir ødelagt av det. Mm. Men altså, jeg har jo lest det fra gammelt av, så snakket man jo at du skal, eller, og jeg mener jo fortsatt, at man skal gå til Jesus med alt, men han skulle ikke vise det så mye ut. Men når man er i en sånn sorgperiode, hvor lenge skal dette her holde på da, Helge? Og så lenge skal man grine da? Og nei. Man sitter og hører en sang på, i gudstjenesten, og så bare... Da sitter man der og griner. Mm. Ja, altså... Hvis vi tar eksempelet med store tap, altså det er jo vanskelig å definere hva som er stort tap og lite tap for et hvert menneske, men hvis man mister en ektefelle, mm. enten ved skilsmisse eller ved død, ja. Eller et barn, for eksempel, eller andre nær, som har stått nær, så kan det kan man rett og slett bære dette resten av livet mm. i en eller annen form for sorg. Men selve sorgprosessen, eller det å leve seg gjennom sorgen, mm. det kan man ikke tidfeste, men det vil man kunne leve seg gjennom etter en kortere eller litt lengre periode. Det er ikke sånn at man sørger resten av livet ved at man hele tiden går med en sånn tristhet og at man stadigvæk griner. Det vil man kunne komme seg over, mm. men man kan ikke se og fastsette en tid. Det er også individuelt. Ja. Men man må passe på at man er åpen om det. At andre også får vite at du er lei deg. Ja. For hvis man lukker seg inne, hvis man ikke snakker med andre om hva man går igjennom, kutter kontakten med venner for å ikke på en måte, få ubehagelige spørsmål om hvordan har du det i dag, og så begynner du å grine fordi noen spør. Da begynner det å bli farlig, og da kan du sitte med sorgen i veldig, veldig lang tid. Unødvendig lang tid. Men jeg tenker litt på, hvordan skal vi møte mennesker i sorg? Hva kan vi gjøre for dem? Det er jo dette her med sorg, men også om tro. Vi tror jo, og vi gleder oss over at sånn som din far, altså, han trodde han døde i tro. Ikke sant? Og det er jo en glede at han hviler i Herrens hender. Men allikevel så sørger vi. Så dette med tro og sorg, kan være litt vanskelig. Ja, det nevnte vi også i et annet program, at det... Ja, at tro og sorg er vanskelig. Mm. Jeg vil ikke gå så langt, men vi kan jo oppleve at vi får en del sånne måter å si ting på som kan hindre sorg. For eksempel at jeg nå er den som døde, for eksempel, er i Guds varetekt. Mm. Nå er han i Jesu hender. Og nå er han... Dette var en himmelfart, og vi kan glede oss over at den døde i troen. Og så blir det en del sånne ting som handler om håp. Og glede. Håp og glede, ja. Og som handler om at Bibelen gir trøst i håpet. Mm. Fordi vi har noe å glede oss til. Mm. Døden er ikke sterkest. Døden er absolutt ikke det siste. Og det er jo de gode nyhetene. Mm. Og så kan vi få en følelse av at, er det lov å sørge da? Og den første kristne kirke var jo nettopp kjent for det at de sang lovsanger i begravelser, mens de andre sang klagesanger. Mm. Fordi vi har jo et så fantastisk budskap som handler om at døden er ikke det siste. Og også når vi taper ting her i verden, så tenker vi at alt vi vinner her i verden er ikke noe for å regne for i forhold til det vi skal få når Jesus kommer igjen. Mm. Men så sørger vi likevel. Og så må vi si det igjen enda en gang.
og kanskje spesielt til alle som tror og har det håpet at vær så snill og sørg. La sorgen komme. Det er en Guds gave til hver og en. Fordi hvis vi ikke sørger, så ødelegger vi både kropp og sinn. Fordi tap, med tap så følger sorg. Og det er rett og slett en helbredelsesprosess som Gud har lagt ned i oss. Ja. Så det må alle kristne få med seg. Uansett om noen døde i troen, eller om de ikke døde i troen, om vi lever i håpet, eller, så må vi la sorgen komme. Vi må få gråte. Vi må få liksom kjenne at dette er, om det er greit, så er det også leit. Helbredelsesprosess, ja, det likte jeg ikke. En fin måte å si det på. Ja, det er det, altså. Så er dette med troen er en stor hjelp i helbredelsesprosessen, eller i sorgen. Og det kan man merke forskjell på i forhold til kristne og de som ikke tror. At vi sørger litt annerledes. Vi gjør det. Vi har, som kristne, så kan vi ha det litt lettere å komme ut av sorg. Og leve igjennom sorgen på. Fordi vi har et håp om å se disse igjen. Det er mer et gjensyn enn et farvel. Og når jeg går rundt på gravsteder og kikker på gravstener der de skriver på en måte et vers eller et ord på gravstenene, så er det stor forskjell, altså. For det ofte så står det en siste hilsen. Eller dypt savnet. Slike ting som sier noe til meg om at disse personene ser på døden som det aller siste. Om å kjempe med en sorg om å ha mistet noe eller noen for alltid. Og det er vanskelig. Ja. Så ser jeg på andre gravsteiner hvor det står på gjensyn. Vi ses igjen. Ja. Alt av nåde. Og da skjønner jeg at dette er mennesker som har et håp, og som har en tro, og som har vært i denne begravelsen og visst at dette er ikke det siste. Dette er bare en mellomstasjon, og da hjelper det sorgen. Og sorgprosessen på en helt annen måte enn hvis du har følelsen at du har mistet alt for alltid. Ja. Og så har du den sorgen i forhold til tap av helse, og det er mange typer sorg. Og det som jeg synes er så flott, som det vises mange steder i Bibelen, er at du får lov til å klage og rope til Gud, altså. Det er jo helt fantastisk at vi har en sånn Gud. Det er til og med en egen bok som heter Klagesalm. Ja, det er det. Og salmenes bok består jo mest av klagesalmer. Tre fjerdeler av salmene i salmenes bok er klagesalmer. Ja. Men ofte så ender de klagesalmene opp med en takk til Gud likevel. Ja. Men det er jo noe av det som ateister misunner oss troende. Vi har noen å klage til. Ja. Vi får lov til å klage til Gud. Hvorfor skjedde dette meg? Og Gud tar det imot. Og vi kan gå til ham, og vi kan til og med også få trøst. Og det mest kjente diktet som kanskje henger på alle, eller alle kjenner til, det er jo fottrinn, eller footsteps på engelsk, som handler nettopp om at Gud bærer oss de gangene vi trodde han var borte i de vanskeligste stundene. Det er da Gud bærer oss, det er da Gud gir oss trøst. Han er midt i sorgen. Ja. Med det beste budskapet av alle, døden er ikke det siste. Det er jeg som bærer deg i den vanskeligste tiden, når du selv ikke kan be. Jeg synes vi kan ta med et vers fra Johannes 14. Ja. Vers 1, som er et vers der han snakker om dette håpet egentlig. Han snakker om håpet i hele kapittel 14, og nevner at jeg er veien, sannheten og livet. Men kapittel 14 starter slik. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. Så fortsetter han. I min fars hus er det mange rom.
Og det handler jo nettopp om at jeg gjør i stand et sted for deg. Jeg gjør i stand for jeg har et sted for alle som vil komme. Så skal jeg komme tilbake og ta dere til meg, så dere kan være der jeg er, sier han. La ikke hjertet bli grepet av angst. Og det kan vi bli grepet av innimellom. Både i møte med døden, eller i møte med tap, eller i situasjoner der vi føler at vi mister kontrollen selv. Tap av helse er jo det som opptar kanskje oss mest av alt. Frykten for det bare. Men nei, la ikke hjertet bli grepet av angst. Stol på meg. Tro på meg. Tro på Gud. Jeg har kontrollen. Jeg lager i stand et rom for hver enkelt av dere. Og jeg er der i deres frykt, deres sorg, deres angst. La den slippe. Tro på meg. Det er et godt vers. Det er lys gjennom tunnelen. Men vi må gjennom den tunnelen. Og ikke bli der heller. Men vi må gjennom den. Ja. Og det lyset i enden av tunnelen, det er Jesus. Det er håpet. Og da den kraften vi får. Men du, Helge, barn og sorg, er det noe annerledes? Det som er med barn er jo at de ser litt på oss voksne. Og der har vi et lite ansvar, fordi hvis vi på en måte ikke tør å sørge, eller hvis vi holder oss litt inne, så ser barn på oss og skjønner at ja, da skal ikke jeg snakke eller gråte så mye. Eller. Så de er litt sånn tilpasningsdyktige. Så det er voksnes ansvar til å hente sorgen til barna ut. Og deres sorg må også få slippe frem, og deres sorg er veldig ekte. Jeg får ofte spørsmål om barn skal være med i begravelse, for eksempel. Og jeg svarer alltid da, at, i hvert fall de, for all del. Og det er viktig, og du må ta litt sånn individuell hensyn, selvfølgelig. Det er viktig, det har vært viktig for mange barn å få se den døde, men i hvert fall være med i begravelse, der det blir, kisten står, der de snakker om det, hvem som er død. Fordi barn er veldig konkrete. De er ikke abstrakte. De må på en måte se tapet. Ja. Og høre der de er og hva det handler om. Og da kommer sorgen deres i gang. Ja. Og det er sant, ja. Han er virkelig død. Og det er viktig. Så de små må med, og så må de gamle med. Ja, for det er et sånt uttrykk, den skjulte sorgen. Hva er det som ligger i det hele? Jeg har også hørt den ganske nylig, fordi... Ja. Og det skjønner jeg veldig godt, fordi når man blir veldig, veldig gammel, så kan også det hende at de som er gamle sier at jeg skulle ønske jeg kunne gå herfra, eller jeg kunne ønske jeg kunne fare herfra, eller synes at livet blir trasig. Og da blir man kaller det litt sånn mett av dag, eller at man er veldig gammel, og man forventer liksom at døden kommer, og så gjør den det. Og så er det ofte en som sitter igjen. Men da har alle rundt liksom forventet at døden skal komme, og den døde synes dette er greit. Og så er det likevel en som sitter igjen med en stor sorg. Fordi de har jo levd sammen kanskje i et ekteskap i 60 år. Og får liksom ikke sagt at dette er veldig trist. Fordi man forventer selv, kanskje ikke selv. Og man får liksom ikke følelsen av at man får lov å si det. Og så er det likevel en stor sorg, fordi man har mistet en livsledsager. Ja. Selv om man er gammel, så har man den store sorgen som man får lov til å snakke om, uttrykke og komme seg igjen. Ja. Men det er mye å snakke om, og det er mange ting.
Men det er hjelp å få, og det er viktig, ja. Og viktig å være til stede for de som er i sorg. Mm. Helst praktisk, men også være et lyttende øre. Ja. Lage mat eller vite at man er der. Og så går det også an å lese seg litt opp, og det har vi et forslag på. Altså. Vi har et forslag på en bok. Vi har jo som regel en anbefaling, ikke sant? Og den heter Nærhet, den boka vi anbefaler i dag. Og den finner du jo på jesusnett.com på butikken der. Du kan gå inn der og kjøpe den hvis du vil på kort, med kort og sånn, men du kan også ringe da inn på butikktelefonen vår og snakke med Synnøve og kjøpe den der hvis du vil det. Den koster 228? Jeg tror det er 229, men du kan godt selge den for 228. Ja, ja 228, ja. Ja okay. Og den tar for seg, dette med sorg, men tar for seg ganske mye mer, Helge. Mye som har med liv å gjøre. Ja. Både selvbilde og gudsbilde og det som er kanskje litt vanskelig, som man trenger å snakke om. Ja. Blant annet sorg. Ja. Så ønsker du den boka, så kan du ringe og bestille den av Synnøve på Jesusnett-telefonen, eller gå inn og bestille på jesusnett.com på butikken der. Den har vi solgt mange av. Vi har solgt mange av den tidligere, vi anbefaler den på det varmeste. Det er Sigmund Danielsen som har vært en av de som skriver den. Den siste delen i dag så har vi tatt opp dette med sorg, og at det er viktig å sørge, fordi det er en helbredelsesprosess. Sorg av tap av helse, sorg av at noen går bort, mange typer sorg, men at vi ikke skal stenge det inne. Og i mange sammenhenger så er det sånn at vi kanskje prøver å skjule det, og det kan gjøre vondt verre. Og det har vi snakket litt om, og vi skal snakke litt mer om det nå, helt på slutten, Helge. Du leste jo et utrolig godt bibelvers i sted. De fleste bibelvers er gode. Ja, de fleste. Ja. Men kanskje vi skal snakke litt om det først, og hva er det vi skal gjøre for de som sørger? Det første vi skal gjøre for å kunne hjelpe andre med sorg, det er å ha sørget selv. Mm. Altså, vi kan ikke sitte med egen sorg og ikke være ferdig med den, eller ha holdt egen sorg inne. Mm. Den må vi faktisk behandle eller sørge oss igjennom. Ja. Og da kan vi hjelpe andre. Mm. Vi må faktisk hjelpe oss selv for å hjelpe andre. Ja. Det er et veldig godt prinsipp. Mm. Så er det jo litt ulikt da. Altså, hva slags forhold har du til den som sørger? Den som har mistet noe? Fordi det er ikke alltid det å prate som kan være det første personen ønsker. Det er litt, selv om vi snakket om at man følger ikke oppskriften i sorgprosessen, så er det ulike faser i en sorgprosess. Mm. Så det kan hende man ikke ønsker å snakke om at vedkommende er død, hvis det er det der. Man er litt fornektelse, men man kjenner på tristheten, men man skjønner ikke helt hva som har skjedd. Men bare det å være til stede, fordi har man mistet noen, enten ved at noen er død, eller har forlatt noen, eller i en konflikt, eller et eller annet, så trenger man hjelp rent praktisk. Mm. Nemlig. Fordi en sånn sorg eller sånn tap, det trekker kreften ut av oss. Så mange orker rett og slett ikke å gjøre noe husarbeid, eller lage mat, eller gå og handle, eller være ute blant folk. Ja. Så det å banke på døra og kikke i kjøleskapet og se hva som er tomt, og om det er noe brød der, handle i butikken og komme med en pose mat, eller komme med noen nedfryste middagsretter, så man har noen middager fremover. Det er i stor hjelp, altså. Vi fikk jo besøk av et afrikansk par etter din far døde, hvor de fortalte også om tradisjonen i deres land. Det var at når noen mistet noen, så var alle i menigheten rundt der, og de skrev lister, og de passet på at det alltid var middag, og det var alltid mat. Mm. At de skulle slippe å tenke på det. Og det er noen sånne fine tradisjoner i mange land, og jeg vet egentlig ikke helt hva som er tradisjon i vårt land,
men kanskje litt forskjellig, og vi kan vel egentlig lage tradisjoner og gjøre det vi synes er best. Fordi det er godt å få hjelp. Ja, og du kan bruke to metoder. Det ene er at du kan spørre vedkommende, hva er det du trenger? Mm. Trenger du at jeg går og lager noe mat? Eller? Ja. Så kan du bruke den andre metoden, nemlig det du vil at andre skal gjøre mot deg, det skal du gjøre mot dem. Ja. Og hvis du er der på besøk hos dem som har mistet noe, så kan du se deg rundt. Hva hadde du ønsket at andre hadde gjort hvis du hadde vært i samme situasjon? Da står det en stor oppvask der, så hadde du syntes det hadde vært stor lettelse hvis noen tok den, rett og slett. Mm. Eller feide over gulvet, eller et eller annet. Ellers er det rett, for noen godt å ha noen å betro seg til. Hvordan er det jeg har det nå? Og noen er flinke til å spørre, hvordan går det med deg? Og hvis du er litt nær innpå, hvis du er en god venn, eller hvis du er i nær familie, og dere har pratet godt sammen før, så er det vanlig og godt å spørre om det er greit at vi prater litt sammen om det som har skjedd. Ja. Og det er kanskje den viktigste helbredelsesprosessen, hvis man får det i gang. Mm. Minnes den som er tapt, det som er tapt, eller finne litt ut av, ja, hvordan gjør vi det nå? Mm. Skal vi gå på grava i morgen, hvis du har lyst til det, eller? Ja. Jeg synes det var veldig godt med alle de kortene vi fikk, små hilsener, å kunne sitte i ro og fred og lese dem med mange gode ord. Det synes jeg var veldig godt. Så det er kanskje litt forskjellig på hva vi trenger også. Ja, og derfor er det viktig å spørre, hva trenger du? Mm. Skal jeg ta noen telefoner for deg, eller skal jeg betale noen regninger for deg, eller et eller annet? Ja. Eller vil du bare være i fred i morgen? Ja. Mm. Så er det greit. Ja. Men det er det å tenke at vi er en kropp. Altså, vi har jo en beskrivelse i Bibelen om at vi er en kropp, alle sammen, med ulike lemmer. Mm. Og i 1. Korinter brev 12 så er det et vers som heter 26, som sier at for om ett lem lider alle de andre med. Om ett lem blir hedret, gleder alle seg. Og det har kanskje blitt litt borte. Mm. Fordi hvis ett lem lider i Norge, så fjerner alle de andre seg fra dem. Fordi de er redde for å bry vedkommende, eller er litt usikre på om gamle minner i seg selv dukker opp, hvis jeg kommer litt for nær innpå. Men her er det et ansvar som blir lagt på oss, som kristne. Lider ett lem, lider alle. Så det er rett og slett en oppfordring til å ta et tak i å hjelpe hverandre gjennom sorgen. Mm. Det var litt om sorg som vi valgte å ha i dag. Vi anbefaler boka Nærhet, som vi selger på jesusnett.com. Du kan ringe inn og bestille den hvis du ønsker den, eller du kan kjøpe den på nettbutikken vår. Og den koster 228, og det er en utrolig flott bok. Og så er det sånn at hvis du har lyst til å følge med eller se noen av programmene du har laget tidligere, så kan du gå på jesusnett.com og så trykke på TV-siden, og der ligger det altså ute noen av programmene som vi har laget før, og det kommer mer stadig vekk. Og du kan også gå på programoversikt og se når neste sending er. Og etter hvert så kommer også temaene opp og sånn. Men hvis du har lyst til å vite enda mer, så kan du også få et nyhetsbrev av oss, hvor vi sender ut hva som skjer. Og da kan du sende en mail til jesusnett@nordmisjon.no, eller du kan sende brev til oss på postboks 928-3609 Kongsberg. Og vi er veldig takknemlige for tilbakemeldinger også. Hyggelig å høre fra dere, også på telefon og per brev. Og så var det noe jeg glemte, Helge. Du glemmer aldri. Jo, det gjør jeg. Neste program. Ja, neste program. Nå er det sånn at vi er på lufta her 26. 27. om 3 uker. Om 3 uker er vi tilbake med nye spennende gjester. Og da håper jeg at dere har mulighet til å følge oss da også.
mellomtiden så kan du gå på jesusnett.com. Der kommer det nye andakter og nye svar på spørsmål og mye mer hele tiden. Og på TV-siden, nye programmer. Vi ses om 3 uker. Tusen takk for oss.